Ja, så er vi tilbake igjen for femte gang med lokal-TV. Ja, KLTV. Hva sier du for noe? KLTV. KLTV, ja. Aha. Kanal 11. Mm. Velkommen. Velkommen i stuen. Hva har du å by på da, Mette? Ja, vi tenkte vi skulle snakke om litt ålreite dyr. Det er jo ikke bare sauer som er ålreite dyr. Det er jo kaniner, er ikke så verst de heller. I hvert fall er det en gjeng i Kragerø som er veldig opptatt av kaniner. Og det er Kragerø kaninavlslag. De vil gjerne vise frem disse praktfulle dyrene. Garn kan man få dem også. Angora-kaniner. Letts og flott. Og de har, kjenn hvor dette blir. Ja. Dette er fra Kragerø kaniner. Spunnet av en Kragerø-dame. Har du andre annet garn av andre kaniner? Er det bare Kragerø-kaniner som laver sånn garn? Jeg har bare sett Angora-garn av Kragerø-kaniner, men det er klart at det finnes der hvor de er langhårete nok, og det er veldig dyrt. Aha. Men nå skal de ha utstilling oppe på kroken med dommere, og de har riktig lagt seg i selen for en sånn utstilling. Og det kommer kaniner fra Østlandet og Vestlandet og Sørlandet og herfra distriktet. Blir det mye kaniner, da? Ja. De spiser du kaniner? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg foretrekker lammekjøtt, jeg. Ja, det tror jeg så gjerne. Typisk for menn i din alder. Ja. Vil du være med og se på kaniner, da? Du jeg trenger ikke spise dem, jeg lover det. Ja, vel. Ja, jeg kan jo gå bli med opp i kroken og se på de penne dyra, ja. Ja. Ja, nå er vi oppe på utstillingslokalet hvor Kragerø kanin og avlslag, Kragerø omegn kaninavlslag har strevet i lange tider for å få i stand den utstillingen. Hva har dere gjort for å få til dette her, Espen? Nei, vi har lagd 102 drevebu. 102 dreve nettingbu, og så har vi lagd en hel haug med sånn forskjellige stender og greier. Og så har vi pente rundt omkring. Ja, og masse premier? Premier har vi skaffet, ja. Og hvordan har Kragerø forsynt seg av premiebordet? Nei, vi har gjort det stort sett bra. Vi har fått en vinner, da. Ja, og den beste er faktisk Espen Nilsen. Du har raket med deg det som er det ikke? Ja, det er noen i hvert fall. Er dette her premiekaninene, da? Det er den beste, ja. Mm. Hva heter den for noe, da? Den heter ingenting. Heter den ingenting? Det er bare nummer, da. Har du bare nummer på kaninene dine? Nei, ja. Hvor mange kaniner har du, da? Ja, nå er det bare 15. 15. Hvorfor har du kaniner? Nei, jeg synes det er hyggelig jobb. Koselig å stelle med dyr. Men spiser du dem? Ja, ja. Hvor mye veier en sånn kanin i slaktet tilstand nå? Nei, vi vil komme opp i et par kilo. Par. Og formann i foreningen er Steinar Brubakken. Hvor mange ungdommer er det som driver med kaniner, sånn cirka? Ja, når vi begynte så var det jo i grunn mest ungdommer. Men etter hvert nå så har det blitt mer og mer voksne. Så det viser seg at mange ungdommer begynner også å ta foreldrene over etter hvert. Så sånn begynte jeg. Det var guttungen som startet, og så ble han, så var ikke interessen så stor lenger, og så overtok jeg. Så, hvor mange kaniner har du da? Nei, vi driver da med angora-kaniner, så det er en litt spesiell rase. Så vi har vel en bortimot 20 dyr. Det er disse som du klipper fire ganger i året, da? Ja, de skal klippes fire ganger i året. Hvor mye er kiloprisen på angora-ull? Ja, det er veldig vanskelig å si, men som råull så er det jo, ja, mellom 500 000 kroner en plass, som råull. Hvis du da spinner ulla, så er du straks opp i helt andre summer. Da er det atskillig kostbarere saken. Så det kan bli en veldig lønnsom hobby, det da? Det har vel ikke blitt så lønnsom for oss, da. Det vil jeg påstå. Så vi har det som hobby, ja. Men tilbake til denne, hva slags rase er denne vinnerkaninen din? Det er hvit lammkanin. Hvor mange raser er det her på utstillingen? 22 raser. Hva er forskjellen på dem? Størrelsen, eller? Ja, det er jo raser fra 1 kilo opp til 7 kilo. Hva er den største, da? Det er jo den på 7 kilo, jeg. 7 kilo. Det er en belgisk kjempe. Belgisk kjempe, ja. Ja, og nede så har kaninavlslaget, de har en skinnstand, hvordan man kan bruke skinnet. De har en slaktestand. De har en stand hvor man kan se hvordan man kan benytte angora-ullen. Og de har en stand for småunger som kan kose seg med kaninene. Var det ikke så stand? Riktig, riktig. Det er i grunn litt viktig, for rundt på utstillingen så viser det seg det at
da sitter kaninene stort sett i bura. Da kan det jo være litt koselig at ungene også kan få lov til å klappe på dyra, få lov til å ta på dem. Det er ting som ikke skjer rundt ellers på kaninutstillingen. Vi har prøvd å gjort en vri der, så det er litt artig, synes vi. Hvor mange kaniner har du, Ørjan? Jeg har 5 og alle sammen der. Du har 5 og alle her? Ja. Og premie har du også fått? Ja. Hva gir du dem å spise igjen på vinter? Høy, vann og brød. Samler du høy om sommeren, da? Eller kjøper du det? Kjøper det. Ja. Også det er sånne der høygreier inn på berg. Som du også, ja. Så. Men spiser du kaniner dine da? Ja. Slakter du dem selv også? Ja. Hvor mange har du da? Jeg har 5 kaniner. Ja, og en har fått premie nå? Nei, 2? Ja, 2. Synes du det er moro med denne utstillingen da? Ja. Ja, var ikke dette koselige dyr der, Roger? Jo da, det var det. Du hadde det vel ikke fullt så koselig på øya for et par uker siden? Nei, det kan du si. Og vannesteg, og vannesteg. Ja, man får si til Rose her, ja. Det var virkelig høyt vann på øya den dagen. Det var vann helt bort til Gillis Johansson, hvis jeg tror det var det. Nei, hvor langt bort er det? Det er bort på, hvis ikke det er feil, så er det Gjerløfsplass, det heter. Og der hadde de... Ja, der kunne Gillis faktisk fiske fra verandaen. Han hadde bilen sin ute der, og vi var der borte. Og vi var også borte på Tolema, og jeg var ikke minst redd for min egen brygge der. Jeg hadde en del materialer som jeg var redd skulle flyte innover i Havnefjorden. Var det noen som gikk skikkelig i vannet da? Nei, det var ikke det, men vi holdt på å gå i vannet i Kragerblad. Det ble kalt for vannposten etter hvert. Og største problemene var jo da på Tolema, hos Skæven, som bare hadde noen centimeter igjen før det gikk inn i butikken hans. Altså. Han har jo normalt butikken under normal havplatte, eller normal vannstand. Så der, han gikk og beit fingrene sine ganske kraftig. Ja, men jeg hørte det at noen båter måtte fortøye i parkometerne. Ja, det stemmer det. Vannet steg og steg, som sagt, og det gikk... Nesten opp til veien, og de gikk også opp til veien bort ved lanternen blant annet, men den som hadde det største problemet der, det var han som hadde den taxibåten, den gamle taxibåten, kan man si, den heter Fram, jeg vet ikke hva han heter, hans meieren. Han holdt på der og skulle fortøye båten sin skikkelig, og den, han kom ikke ut til den båten i det hele tatt, for den brygga lå så langt ute. Så han hadde et svareproblem i en 2-3-4 timer, la merke til den fra vinduet på jobbet. Ja, for mye og for lite, Roger. De som hadde for lite vann i forrige uke, det var Tangen Verft, for de skulle sette ut den siste nybyggingen sin på stabelavløping, og fikk det ikke til. Stabelavløpingen var først satt i klokken 2, og det var for lav, vannstanden var under 0, og vannet steg ingenting, og det ble satt i klokken 3 og klokken 4, og vi skulle filme stabelavløping, men det ble så mørkt at vi så bare en skygge som for ut. Men vi har vært på Tangen allikevel og filmet litt her og litt der. Gammelhallen på Tangen Verft på en dag som er litt betydningsfull, for i dag går
Den aller første omtalte skjeldrolleren av beddingen. Og hvordan føles det for dere på Tangen når en båt går ut på den måten? Ja, det er jo et arbeidsdekke som har skrinne, da. Og sånn spesielt nå, så kan jeg ikke si det at vi føler noe sånn ekstraordinært. Det er vi så vant til. Vi har jo flere stekker av det her, så det blir en rutine. Blir rutine? Ja, det gjør det. Men jeg ser dere er allerede i gang med ny båt. Ja, det er lenge før vi sjøsetter den som ligger på beddingen, så er vi i gang på neste. Hvor lenge har du jobbet på Tangen, Vær? Ja, nå har jeg vært der siden april 1953, så da ble det 2-3 år. Ja, her sitter vi ved siden av Ingolf, som er en av de 12 lærlingene ved Tangen Vær. Tangen Vær er faktisk en av de største lærlingeplassene, om ikke den største, i Kragerø kommune. Ingolf? Ja? Har du tid å prate litt? Ja. Da må du stoppe å sveise. Jeg vil nødig ha sveiseblink. Hvordan fant du på å begynne på Tangen? Nei, det hele startet jo da jeg gikk ut av 9. klasse og begynte på yrkeskolen på Kalstad. Jeg gikk da første året på grunnskolen og tok annet året. Men etter det så søkte jeg som lærling her for ca. 2 år siden. Men da var det bare 4 søkere som kom inn ut av 9. Og jeg var ikke en av de. Så begynte jeg på Kammerfoss og jobbet der et år. Så skulle jeg ha inn 12 lærlinger her. Og da la jeg frem søknadspapirene mine og kom inn her da. Var du glad for det? Ja, det er jeg glad for. Det er en ny giv på Tangen nå. Synes du det er trist når den ferdige båten går av beddingen i dag? Nei, trist er det jo ikke. Vi holder på med en annen nå som om en par måneder snart er ferdig. Det går gradvis unna med de båtene som er, så det er bare moro det. Sveising, hva er det som er så spesielt med sveisingen? Nei, det er ikke noe spesielt med sveisingen, men jeg liker det veldig godt, for jeg har jo da gått grunnskolen og 2 år, jeg synes sveisingen ligger for meg, og jeg søker som sveiser også. Når skal du ta eksamen, eller endelig fagbrev da? Det er et 18 måneder. Her på Tangen? Er det godt betalt? Ja, jeg synes lærlingene ligger på en ganske bra lønn. Det gjør vi. Og når du tar fagbrevet, så blir det enda bedre? Ja, da går vi opp på topplønn. Jeg har vært det i 29 år. Er det sånn at alle holder på i årevis ved Tangen? Stort sett så har det vært en stabil arbeidsplass. Lite gjennomtrekk. Hva gjør du her da? Jeg jobber som kranfører. Jeg er i valsen og pressa. Hvordan følte du når alt dette tullet med kontraktene var oppe på det heteste? Det var vel litt vanskelig, men... Ja. Da trodde du at det skulle gå i vasken alle oppdragene? Nei, det trodde jeg ikke. Men jeg gjorde regnet med at jeg hadde gått en del av det. Men at vi vil få beholde en neste. Vi fryser, jeg holder begge hendene i lommen, det er så kaldt, så er det litt hustere i dag. Hvordan er det midt på vinter? Da kan det være gørkaldt, spesielt under beddingen. Og når det blåser ordentlig utfattet. Men dere er vel glade for at arbeidsplassene virker så trygge nå? Ja, vi er i alle fall sikre nå i 2 år. Er det spennende å bygge en sånn ny sort fiskebåter? Eller det er jo ikke fiskebåter, skjeltrålere. Vi har jo hatt et par, de er stort sett like, vi har bygd tidligere, som har gått som tråler. Ja, den som dere bygde sist, det var Ocean Prawn. Ja. Ligner den på den? Det er tro kopi. Tro kopi? Ja. Dere er jo full gang med neste allerede. Mm. Så du går på løpende bånd, eller perle på en snor, ja, eller alt å si? Ja. De 8 som vi har, vi skal være ferie i løpet av 2 år, da. Så det må gå unna. Mm. Dere virker jo veldig effektive, det er jo aldri forsinkelse. Nei, mange ganger så skulle vi tro at vi trodde på julenissen. Ja. Men som regel så klarer den oppdraget. Ja, vi står på kranbanen og venter på stabelavløpningen. Hva er det egentlig som gjør at vi er så sent ute? Jo, vi venter da, som sagt, på lavvann. Det er jo helt utrolig da, i disse tider, nå som vi har vært vant til å ha litt sånn høyvann. Polema har jo hatt sine
kladdasker da. Vi har jo rent vann etter hvert ned hos han. Men akkurat i dag som vi har hatt ønske om litt høyvann da, så er det lavvann. Og hvorfor kan det ikke være lavvann når det skal være stabla løsning? Nei, altså selve beddingen, den går jo et stykke utover her da, og jeg antar at vi er på lavt vann da, så kunne det oppstå problemer da med, ja, antagelig at bånden vil stå imot oss. Omsider kunne Concordia gå ut etter stadige utsettelser. Skleden av beddingen klokken 16:45. Som dere ser er det ganske mørkt. Aldri før har tangen sjøsatt en båt i sånn tussmørke som i dag. Ja, vi sitter på kontoret på Tangen Verft, og sammen med fagforeningsleder Ole Moen og daglig leder Per Bratland. Ole Moen, er alle organisert på Tangen? Nei, vi har ca. 99% organisasjon. Men hva er det som først og fremst opptar fagforeningen her på Tangen? Det er lønnsspørsmål, arbeidsmiljøspørsmål og spørsmål om hvor lenge har vi arbeid fremover nå, og for å sikre arbeidsplassen best mulig i året som kommer. Du har vært her i 14 år. Ser du noe forskjell i utstyr, verneutstyr som du snakket om på den tiden? Ja, det gjør vi jo. Selv om Tangen fortsatt er en veldig kald bedrift når det er kaldt, så har jo skjedd en del ting. Spesielt vil jeg nevne dette med arbeidsklær, som er betydelig bedre i dag enn for få år siden, og som gjør at vi kan utholde kulda langt bedre. Per Bratland, Tangen er vel kommunens største arbeidsplass. Hvilke virkninger hadde du fått hvis dere ikke hadde fått denne kombinasjonen med Langsten? Nei, det var jo en spennende tid når Langsten overtok. Og hvis ikke vi hadde fått kombinasjonen Tangen-Langsten, så hadde vel antageligvis situasjonen for kommunen vært temmelig drastisk. Det hadde jo vært en ca. 270 arbeidsplasser som hadde måtte skaffes enten da ut av kommunen eller andre steder innen kommunen. Og det er ikke gjort over natten. Tangen er jo ikke bare kommunens største private arbeidsplass, men det er vel også den største lærlingarbeidsplassen? Ja, etter en serie år da, med liten eller ingen rekruttering, så har vi nå kjørt i gang opplæring i form av lærlingeplasser. Det har vi gjort. I år så har vi tatt inn 12 lærlinger, og vi planlegger nå neste år å øke med tilsvarende antall. Så dere trenger flere spesialarbeidere? Ja, i tillegg til lærlingordningen så er vi også ute for å skaffe oss faglært arbeidskraft. Og da har vi spesielt siktet oss inn på tidligere Tangen ansatte som i en periode har trukket vekk og gjør da arbeid for andre bedrifter andre steder. Etter sjøsettingen på Tangen går båtene til Langsten for ferdiggjøring. Få i Kragerø har sett hvordan båtene ser ut når de blir bruksklare. Her viser vi noen glimt fra de ferdige båtene. Fullt bruksklare for fangst i de arktiske strøk. Roger, har du vært på Sannidal nye ungdomsskole? Nei, det har jeg ikke. Der har de fått ny gymsal. Ja, vi får håpe det blir godt brukt da. Ja, nå skal vi opp og se på gymsalen. Ja. Vi har ventet dette bygget lenge, og takket mange gode krefter, så er det klart. Jeg skal fortsette å tale til dere der inne, men nå skjer det.
i Sannidal skoles nye gymsal, som allerede har vært i bruk en drøy uke. Og elevene øver nå intenst på sang i det nye sangkoret, for det skal være temadag i morgen. Hva synes du om Sannidal skole? Den er fin. Bare bra? Ja. Har du ingenting negativt å si heller? Jo. Hva da? Jeg vet ikke. Ja, og du? Nei, jeg synes den er kjempebra. Hva er det du liker best ved skolen da? Nei, den er stor og romslig og fin gymsal. Og... den er fin. Hva er det som er best da? Nei, det vet jeg ikke. Langfri minutt da. Nei, den er fin. Modern og fin. Ja, hvor bor du enda? Jeg bor nett nye. Så du har kort vei til skolen? Ja. Er du ikke lei deg for at du ikke går på byens skole? Nei, det er fint. Jeg må ikke ta bussen. Ja, du slipper å ta bussen. Må du ta bussen for å komme til skolen? Ja. Hvor bor du enda? På Holtan, eller på Gjermyra. Ja, hva synes du om skolen? Nei, det er bra den, men det mangler badebasseng. Og hvor vil du plassere det badebassenget da? Nei, jeg vet ikke. Og du, hva synes du er særlig positivt med Sannidal skole? Ja, gymsal er ganske fin. Hva gjør dere her nå da, i forhold til hva dere gjorde før? Ja, vi hadde ikke så stor gymsal da. Hva gjorde dere i gymmen da? Spilte volleyball og sånn, men ble jo ikke så stor. OLTD, kanal 11. Kragerøs egen lokal TV-stasjon. Hei. Hei. Jeg har laget en videofilm til spilleren din, ja. Det der har gått ut for lenge siden, det greiene er sånn. Det må du bare se og kvitte deg med. For lenge siden? Jeg har kjøpt spilleren nettopp, jeg, 14 år siden. Ja, det går unna, det er bransjen her, altså. Får jeg ikke leie noen film da, eller? Nei, altså, nå har det kommet nye systemer, altså. Så det er gått ut for lenge siden, det greiene er sånn. Det er ingenting å gjøre med det, da. Nei, det vil bare kvitte deg med. Ja, ja, så galt er det vel ikke. Når det gjelder video, så er det flere systemer ute og går, og det er da Beta, VHS og 2000, som de fleste av oss kjenner til. Og dette har skapt en del forvirring til forbrukeren. Grunnen til at vi nå tar opp dette, så er det nå på trappene til et nytt system som kan forenkle det hele. Og så godt som alle produsentene har nå gått sammen om ett felles system. Det er 127 stykker i alt, og som har gått sammen om et system som heter Video 8. Vi har her i studio tre sakkyndige på området, og her har vi et av de ferske og første eksemplarene som har kommet til Kragerø. Altså Video 8. Hva tror dere om det nye systemet, du, Jan? Ja, jeg personlig har en veldig god tro på systemet, da. Og først og fremst for at det er så lite og hendig. Det veier jo bare 2 kilo. Og det har jo samme spilletid som
i grunn nåværende systemer da. Og med like god kvalitet som det som er. Og det er vel kanskje først og fremst på kamerasektor vi vil merke den største forskjellen med en gang da. Nå, det var jo det om kamera, og mens har du filmer da, Roy og Ole Martin, til dette nye apparatet? Ja, filmer det er vel å få allerede i dag det, men veldig lite. Så det blir vel ta år før det blir noe spesielt godt utvalg. Mm. Ole Martin, har du noe å si til det? Det er kommet for å bli, men det tar vi ta tid før at det kommer, at det blir utvalg i filmene. Ja, er dette da både en videospiller og et kamera? Hvor stor er det båndet til denne her da? Kassetten, ja. Kassetten, hvor stor er kassetten? Ja, det er jo både en videospiller og kamera. Du kan godt bruke den spilleren her, eller det kameraet, til å spille program på TV. Det kan du godt gjøre. Det er jo mindre enn en vanlig kassett. Her har vi, ja, en ganske stor forskjell, men er det like god kvalitet? Ja, det er minst like god kvalitet. Hva med prisen foreløpig da, på en sånn kassett? Prisen også vil være lik en nåværende kassett. Ja, kvaliteten regner med er like god, for den går vel ikke tilbake i kvalitet? Nei, det er på ingen måte. Er kameraet lettere å håndtere, mindre teknisk, eller? Ja, det er jo laget sånn at, at hver enkelt kan bruke det, hvis den bare trykker på en knapp. Og for allting justerer seg selv, både blenderåpning, fokusering eller skarphet, da. Ja. Og du kan egentlig ikke gjøre noen ting feil. Det er helt idiotsikkert, egentlig. Enkelt og greit. Ja. Selv far kan greie det. Ja, det... Det var det. Blir dette en konkurrent til de nåværende systemer? Jan, gjør du det? Ja, vi må på sikt si det. Men det er klart når det gjelder sånn vanlig hjemmevideo, så vil det vil ta litt tid før det går innarbeidet seg på markedet. Ja. Så dette kommer til å overta fullt og helt dette altså? Så disse store kassettene blir fullstendig borte? Ja, på lang sikt så vil det nok gå i den retningen der. Men det er først og fremst på kamerasektoren at det vil gå fortast. Ja, så er det noen... Har det noe å si til hverandre dere her om... Ene har med kamera å gjøre, dere har med filmen å gjøre. Jeg er enig med Jan, at det er jo først og fremst da på opptakesektoren, og at det er lett bærbart, og det er der vi først kommer. Men spillefilmer, det er det jo på markedet, som også er på de kassettene vi har fra før da. Så i første omgang så er det jo et supplement til de, men på sikt så er det jo innlysende at det vil gå over bare til det, på grunn av hendigheter og størrelse på alle områder, sånn. Ja, det vil jeg gjerne føye til at det er først og fremst en konkurrent til 8mm film, at de har skapt det her kameraet. Men hva med mine? Jeg har et 8mm kamera hjemme, jeg kan jo bare kaste det nå da. Grav det. Nei, det kan ikke akkurat nær sagt kaste det. Det er nesten litt på gærent å gjøre, men du kan si at et 8mm filmutstyr, det er jo billigere i anskaffelse da, enn noe sånt som det her, videokamera. Men bruksmessig så er jo det her langt rimeligere, så i løpet av en par kassetter så har det nesten tjent inn hva et 8mm smalfilmutstyr koster. Her har du alt det her, vet du. I stedet for å dra opp alt dette svære greiene her. Ja, vent da, jeg skal nok dreie det, men likevel... Oh. Ja, det er litt forskjell. Ja, det er det. Jeg kan jo også reise meg opp, da. Men klarer vel ikke du med alt det der? Sånn, ja. Ja, enda så er vel denne her mindre enn de første, Roy, er det ikke det? Å jo, den første som kom var nesten dobbelt så stort. Skal vi si noe, skal du ha med deg det svære greiene her? Ja. Jeg tar den. Ja, ja, det var det jeg sa. Selv far kan greie det. Nå begynner jeg igjen, altså. Ja, det skjer store ting i Kragerø for tiden. Ja, vi kan nesten si at det hersker amerikanske tilstander i byen. Hva mener du med det? Jo, det har kommet en ny type leskedrikk. Skal det være en liten smak med det? Ja, takk. Det er greit.
Det er ny smak. Ja, det var ny. Den har jeg ikke kjent før. Nei, var god da. Ja. Original. Ja, det smaker god, ja. Noe helt annet, liksom. Cherry Coke. Coca-Cola lanserer i disse dager en ny leskedrikk, Cherry Coke, i Telemark. Og i hele Europa er det kun fire områder i Norge som har valgt ut for denne første lanseringen av det nye produktet. Og vi kan vel derfor si at vi i Kragerø skal være med på å bestemme det store utlands smak i fremtiden. Salgsjef Sindre Mjøen i Farris Lundetangen, hva er så spesielt med denne drikken at man virkelig slår på stortromma for en slik lansering? Ja, det er ytterst sjelden at nye smaksretninger treffer i markedet, og i Norge er det vel nå ca. 10 år siden grapesoda er den siste som virkelig har slått an. Når nå initiativet til en ny smak kommer fra Coca-Cola, og i denne sammenheng da Coca-Cola med kirsebærsmak, så synes vi dette er så spennende at vi går for det. Vi har da ca. 6 måneder på oss til å vise at dette produktet er interessant for det norske markedet. Er vi telemarkinger spesielt lettlurte? Eller er det en annen grunn til at Coca-Cola har valgt vårt område som, eller for denne lanseringen? Nei, Coca-Cola eller Cola-produkter har en stor andel i Telemark. For vårt velkomne dreier det seg om over 50% av omsetningen vår. I tillegg så kan man vel si at Telemark som fylke er spesielt interessant fordi kombinasjonen by og land gir en struktur som tilsier at dette er representativt for Norge. Dette er jo en helt ny, kanskje litt sprø smak på Coca. Og hvem venter dere vil komme til å bruke denne i fremtiden? Det er nettopp derfor vi tror på Cherry Coke. Den er, som vi sier, unik, litt vill, gøyal og, som spørsmålstilleren sier, sprø. Vi tror i hovedsak det er ungdom fra 12 år og oppover som setter spesielt pris på denne smaken. Og etter å ha hørt hva salgsjef Sindre Mjøen mener om sitt nye produkt, skal vi ta en titt på hvordan denne kampanjen har artet seg i Kragerø og se på ungdommens reaksjon. 1, 2, 3. Vi har prøvesmakt en ny Coca-Cola. Det vil si den heter Cherry Coke. Kan du si noe mer om det? Den smaker kirsebær. Den var veldig god. Syns du smaken var god? Ja. Vet dere at Telemark er en av distriktene av fire i Norge som har fått den æren for Nord-Europa? Ja, jeg leste det i avisa, og så var det blant annet Ålesund også var med. Det stemmer. Hvordan er det med smaken? Syns du den var like god som disse andre jentene? Ja. Og du? Nei. Nei, det er litt forskjellige og delte meninger om denne kokaen, men stort sett så er det positivt, forstår jeg. Ja, den var sprudlende. Sprø smak. Roger, du bor på øya. Har du merket til noe til disse tankene som har forsvunnet? Ja, det har jeg. Jeg har hørt at de har fått en transport sørover, stemmer det? Ja, sørover og sørover. De ble vel fraktet på lekter inn til et stenbrudd i Kjølbrønn, og derfra ble de dratt videre til Fikkjebakke. Og du skal bare se, det var ikke så enkelt. For det var svære tanker som skal ta mye spillolje. Jeg hørte at det var stor høyde på dem. Var det ikke noe? Ja, bare følg med her, så skal du få se. Ja. Televerket var flere måter inn i bildet. Jeg frøs litt og tenkte at det som jeg trengte, et varm apparat og en vennlig sofær. Jeg gikk ikke lenger, en trailer med henger, satt inn lyset på og kørt inn. Men gjett hva som hendte, jeg kvart fra en jente, sa jeg kom fra plass. Volvo, Inter, Kula, Turbo, Tal, som drar container langs E18.
verden skal du med disse to svære tankene? Ja, meningen er jo at vi skal bygge et raffineringsanlegg for brukte oljer oppe på Fikkjebakken. Hvilke muligheter hadde dere til å få transport til så store tanker da? Vi hadde ikke noen annen mulighet enn det vi gjorde. Vi så på visse andre ting, sånn som helikopter, men de kunne ikke ta så store løft som det. Og da var den eneste muligheten var å ta dem fra Kjølbrønn og opp den veien. Ja, disse tankene sto på øya, forstod jeg. Ja. Fra øya til Kjølbrønn da? Da kjørte vi dem på lekter fra øya og inn til Litangen. Så tok de opp på en bil der. Var det noen slags spesialbiler, dette? Det var spesialbiler. Var du fornøyd med transporten? Ja, den gikk for så vidt knekkefritt. Vi hadde ikke noe problem med å ta noe slag oppover. Bortsett fra Iverk og Tilverk, da, som hadde en stri jobb mot andre ledninger etter hvert. Ja, måtte de ikke ta høyspenten nå? Jo, den måtte de også ta, men den bødde ikke ta ned, den bare slo de av strømmen på. Ja, men så vidt jeg så på filmen, så løftet de opp ledninger og tok av og styrte for å få det under disse svære tankene. Ja. Det var ledninger som hang såpass høyt at de gikk under med å løfte dem. Men dere skal ta imot spillolje. Hva skal dere gjøre med spilloljen? Spilloljen, vi henter den på stasjoner og fabrikker, båter, alle plasser som vi henter den, og da er den mye forurenset med forskjellige ting. Der kommer vi til å ta ut det som er farlig med den, for å si det sånn, og rensen som blir en ressurs, en fyringsolje, som vi da selger igjen til industri som kan brenne med den type oljen. Er det en fyringsolje som også vanlige boliger kan bruke? Nei, det er det ikke. Det er kun til industri, stor industri. Så nå kommer Dallas-dynastiet til Kragerø? Nei, det var noe litt grovt sagt. Vår olje har kommet opp av jorda en gang tidligere, så nå kommer den inn med tankbil. Ja. Men det blir vel en bra olje for det? Det blir en ypperlig kvalitet på den olja. Mm. Skal dere koke den, står det? Vi skal både koke den og separere den, ja, og visse andre ting, men før den blir fullverdig til det formålet. Sang og vi baste om nåtidens klær i trafik. Og fyrte og ratta på jernhestens matta, mens hytta var spekka med country musik. Jeg hjalp ho og lesse, og fikk vi... Ja, vi har jo tenkt litt på barna denne gangen også, og... Da er vel Snuppi et kjent vesen av de fleste barn. Men da skal vi få en liten smakbit og en godbit av Snuppi. Ja, er Snuppi din favoritt, Roger? Ja, det får han si. Hvorfor det? En av mine historier, jo, for nå har jeg lagt merke til at han sover overalt. Til og med på spisen av et hustak. Jeg får ikke sove i vannsengen. Så jeg skal vite oppskriften. Ja, en av mine favoritter er Olav Tangen, som nå har utstilling på Viborggården. Kanskje en av de siste utstillingene som er på Viborggården for kunstforeningen. Vi har besøkt Olav Tangen hjemme og i atelier, og også på selve utstillingen. Ja, nå sitter vi i Nancy og Olav Tangen sitt hjem i Løkka, omgitt av grønne planter og bilder på all ledig veggplass. Og Olav Tangen, men det er vel ikke her du er født og oppvokst? Ja, jeg er født i et lite hus bak Frikirken. Det hører vel til Tommeseien. Og det tilhørte en jomfru, Pauline Ellingsen, fra Farsgjø. Og hun var ganske originell og hadde en svart rund stråhatt som var lakket sort. Og det var i 23. juli 1903. Men hvor gammel var du når du først begynte å tegne?
Ja, sant å si så husker jeg ikke det, men jeg husker i hvert fall en 17. mai som det kom en onkel til meg. Og han ga meg en del kroner, og jeg løp ned dagen efterpå til en farvehandler som hette Hassel. Han handlet der noe som Libere, og kjøpte noen farver. Og så løp jeg hjem og begynte å male. Jeg husker det var vind, det var noe snø, jeg vet ikke hva det kunne være, men det var efter 17. mai, men snø var det i hvert fall. Og det var i det huset like ved siden av frikirken. Hva årstall det kunne være, det husker jeg ikke. Men jeg var bare guttung, og som regel så, jeg var jo ute og leket da, indianer og hvit og sånt som de pleier å kaste. Litt snøballkrig, men ellers så var jeg mest inne og tegnet. Og men du var jo ikke mer enn 16 år før du, altså man måtte jo bestemme seg hva en skulle bli når en var konfirmert på din, i din barndom, var det ikke slik? Jo, det, ja, nei, det var ikke noe bestemmelse om det, for jeg var vist allerede da en sånn selvrådig pode for da, i tre i middel en formiddag klokken 11, så tok jeg bøken og gikk og sa jeg ville ikke mer. Og det ble så. De protesterte ikke noe hjemme. Og så ble jeg konfirmert da i 1918. Og da jeg var konfirmert, så begynte jeg som naglevarmer på et lite mekanisk verksted, som nå Draco er. Men så ble jeg jo trøtt av det også. Alle kunstnere er jo litt vinglete, vet du. Og så gikk jeg hjemme da litt grann, men så kom det en bestyrer for Kalstad gård. Den gangen til var det lystgård for Bjørnsfamilien. Og så hoppet jeg opp på melkevogna, vi kalte det, og de kjørte melk til byen morgen og kveld. Spørte om jeg hadde jobb. Jo da, jeg kunne begynne som gårdsgutt. Og så begynte jeg der, og der likte jeg meg veldig godt. Når det gjaldt vanlig arbeid, så det er noe med det fineste jeg har hatt. Om våren så hadde jeg, holdt jeg trangt å kaste meg ned og ete jord. Og så kontakt med jorda. Og så var jeg der om sommerne til 23, og så på vinterne så gikk jeg inn, kom inn i 1919 på kunst- og håndverksskolen. Da hadde jeg med prøvetegninger ifra der som du ser den der rosa, den lille aftenskolen her vi hadde, med Lars Fjell som lærer. Og han var alle tiders original og alle tiders lærer. Så han satte jeg veldig pris på. Og så hadde jeg med prøvetegninger, og da jeg kom inn til direktør Bull for kunst- og håndverksskolen, så slapp jeg opp i annen frihåndsklasse med en gang. Så var jeg der fra september til jul, og så tok jeg prøven derifra opp til trefrihånd til Eivind Nilsen, forresten en med de fineste lærere jeg har hatt. Og det er flere av mine kollegaer som er enige i. Og var der da, det er skoleåret. Og neste år så tok jeg prøven til akademiet. Og kom inn der, da var det en prøvetegning. Jeg husker jeg tegnte en danser som ikke var hverken mann eller kvinne. Jeg hadde et forferdelig arbeid med å få det til, men jeg slapp noe inn da, på akademiet. Men det var jo vanskelig å komme inn på akademiet den gangen også. Ja, det kom inn 8 stykker av 36 den gangen, og jeg var blant de 8. Men hvordan greide en seg rent økonomisk den gangen da? Det var jo ikke lånet. Jo, en del av det oppholdet til å begynne med da, de pengene jeg tjente på Kalstad, de satte jo mor inn på en bankbok da. Og så støttet jo mine foreldre resten da. Det kostet 12 kroner måneden å gå på akademi den gangen. Og så kom jeg inn der vinteren 23, eller 22. Da gikk jeg på kunstakademi om formiddagen, og så gikk jeg på kunst- og håndverksskolen om eftermiddagen, eller om kvelden, og tegnet anatomi, tegnet ben og muskler da. Og så var jeg der da en stund ut på skoleåret, 23 var det vel, så syntes jeg det at nei,
det her er det gode, jeg greier ikke, det her er de andre som er flinkere enn meg. Så sluttet jeg, og så kom jeg hjem, og så begynte det å enkelt også få fatt i en bil og kjøre taxi her, og så skulle vi også ordne det da, far og jeg, eller jeg maste da, det var litt spennende det da. Alltid litt vingling igjen, vet du. Og så ble det til å kjøre drosje da. Det kjørte jeg i 11 år, og rørte ikke en pensel. Hadde du ikke noe savn etter å male? Jo, det skal være det visst. Jeg husker jeg kjørte turer rundt Telemarken, turistkjører en gang kjøring. Og da skulle jeg liksom være en slags guide for gamle kirker oppe i Telemarken. Men jeg hadde inntrykk at en hel del av de mest hadde interesse av matkorvene som de hadde bak i bilen. Så det var litt vanskelig å forklare dem om de gamle bildene, men jeg syntes det var veldig hyggelig. Jeg ville nødig ha unnvært den tiden, altså. Det står i den boken som er skrevet om deg av Bjørn Sandberg, der står det at du husker at du så inn gjennom et vindu. Ja, det var opp på Kleppe. Ja, og det har du malt senere. Ja, det vil si ikke akkurat det, men den farven, ja, den farven, den gule farven, neapelgul eller litt sterkere mot noe bondeblått, den glemmer jeg aldri, og jammen tror jeg det er noe av det som kommer igjen nå, rødt, gult og blått, altså at det skapte en viss gledesfølelse den gangen, at jeg så at gult er opp og ned mot blått og ble en del glede, samtidig som gult opp og ned mot rødt og gir glede. Så det tror jeg jeg har kommet tilbake til nå, altså. Hvor lenge har du kjent Olaf Tangen? Ja, det vet jeg sannelig ikke. Jeg kan nesten ikke huske det. Det var vel 7 år før vi traff inn han, tror jeg. Og nå er du primus motor for utstillinger og alt det rent praktiske. Er du hans manager? Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si om det, men i hvert fall så støtter jeg opp om det så godt som det lar seg gjøre da. Ja, han sa før du kom at du gjorde alt. Ja, da kan jeg få lov å falle inn litt der og si at det er helt 100% rett. Så hun er altså med andre ord støttepilaren. Ja, det er jo klart at gjennom årene så har jeg jo lært en del, det er noe som sier seg selv. Det var jo et nytt miljø for så vidt for meg å komme inn i dette her med alt dette med kunst og slik. Men til mer jeg ble kjent med nettopp dette, til mer ga det meg. Og jeg kunne ikke tenke meg til å leve et liv i dag uten å ha kunst rundt meg. Og det første jeg tenker på når jeg kommer inn i et hjem, det er i grunn ikke møblene og dette her som er der, men jeg titter rundt meg alltid på veggene. Det går helt automatisk. Ja, Olaf Tangen har utvidet atelieret sitt med 3 rom til, og da har det plutselig fått blitt mer veggplass her, så nå har det kommet frem bilder fra tidligere perioder som han før har stablet, er det ikke så? Jo, de bildene dere ser her er malt i mitt gamle atelier nummer 27. Og det er fra begynnelsen av krigen, og kan hende akkurat i skiftet til fred, jeg er ikke sikker på det. Men det store bildet i midten, det er egentlig inspirert fra min gode nabo Sundvalls kjøkken, hvor vi holdt mye til. Og de andre, det er naturligvis forandret en del, men ideen er derifra. Men du var mer opptatt av form den gangen, ikke så mye av formen? Ja, jeg var mer figurativ og var ting som hang igjen fra 30-årenes monumentalmaleri. I denne perioden vi hadde jo en del malere da som hadde veldig mye utsmykninger. Det var Revold, Per Krogh og Henrik Sørensen, og for å nevne noen. Og det her henger jo igjen i formen her da, så det ble mer formmaleri. Jeg hadde ikke løsdrevet meg fra det den gangen, så jeg var veldig påvirket av den strengere formen. Men var det ikke en veldig hård tid altså, å leve som kunstner i den tiden? Du ser kan hende noe av det oppe her. Ja. Du ser jo litt deprimert ut på toppen der da. Ja da, det hadde jo sine sider det der nede da, og det var vel antageligvis
ting som når krigen kom inn i bildet og det så håpløst ut, så ga vel det seg utslag i forskjellige ting, samtidig som det var andre private ting som gjorde inntrykk på meg, som vel går igjen i disse selvportrettene her. Snupi, for nå er det slutt. Ja, jeg får gjøre det da. Selv om jeg gjerne vil ha med meg hjem. Men det er vel kanskje flere som vil. Vi må på lokaltivets vegne få takke for oss. Men vent litt. Ja. Hvis noen av de som ser på har tips til ting som de kunne tenke seg å ha med som et programinnslag, så si fra til oss. Og vi vil veldig gjerne ha barnetegninger. Ja. Tror du ikke det hadde pyntet opp her da? Jo, jeg syns det. Kanskje vi skulle prøve å tegne Snoopy? Ja, eller noe annet dere har lyst til å tegne. Og se, her er adressen. Her er adressen. Barnetegninger, KLTV, Postboks 575-3771. Nei. 3771. Stemmer, vet du? Kragerø. Takk for nå. En fin feil på tampen, det synes jeg må være. Nei, vi skal...